Ja, hei. Rune Fardal, familiekanalen. Jeg befinner meg nå foran en skole her i Valdres. Dette er Valdres Montessori barneskole. Og grunnen til at jeg står her er jo at veldig mange av disse skolene i området her, de melder bekymring til barnevernet i Valdres på Fagernes. Og bekymringen går jo mye på mange ganger at det er fravær på skolen, for eksempel. Det er jo ikke grunn i seg selv til å melde, og altså ikke tillatt, for å si det enkelt. Det er jo en del av disse skolene som ikke helt får med seg. Men går man inn i jussen, så skal det litt mer til enn fravær på skolen. Med denne skolen så har det jo vært en del familier som har fått problemer på grunn av påstander de kom med, som veldig, hva skal jeg si, veldig få kjenner seg igjen i. Det er ofte slik da, når det er problemer med et barn på skolen, så får foreldrene skylden. Mens i realiteten så handler det kanskje om miljøet på skolen, lærere, rektor og så videre. Jeg kan nevne at både lærere her og siste rektor er jo forsvunnet. Nå er det jo da en ny rektor her, og det har jo sine årsaker. De jobber ikke nok på andre skoler i området her, så hva skal vi si? Når det begynner å brenne litt, så flytter man litt på seg. Men dette med å melde bekymring, uten at det er noe egentlig reell bekymring, det er altså ikke lov når det handler om at det bare er fravær på skolen. Det skal noe mer til, som loven sier. Så det blir fokus på det som skjer på disse skolene også, når vi begynner nå å granske barnevernet her i Valdres, og også ansvarliggjør kommunepolitikerne. Så følg med, folkens. Det kommer nok mer etter hvert.